Det vi har nå her i dag er da Game Jam. Og Game Jam var noe jeg hadde lyst til å arrangere når jeg begynte i Bovet i 2018. Og nå har jeg da klart å hijacke hackathonet og samle det til å bli en ting. For det som er da forskjellen på hackathon og Game Jam, er at Game Jam skal vi lage et spill. Og det går ut på at du skal lage et spill over en kort periode. Og det er jo sykt kjekt, for nå sitter det jo 50 stykk bak her som aldri har laget spill, mange av de. Noen har noe erfaring, noen har aldri åpnet Unity. Hvem som helst kan lage et spill. Du trenger ikke å drive med koding, du kan drive med grafisk design, eller bare sitte i Word og skrive en god fortelling. Eller bare sitte og google gøye lyder som du har lyst til å ha med. Ja, mye av spillet er jo storyen og ideen. Det å planlegge, når vi sa jo til det i starten her, at bruk god tid på å planlegge. Ikke åpne programmer før du har en idé. Så det er derfor det er godt å ha mye forskjellige typer personer også. For du kan ikke bare masse programmere her, for da blir det ikke et spill, rett og slett. Vi har også 8 studenter her, som kommer fra forskjellige plasser i Norge. Flesteparten av de kommer fra Stavanger, men noen har faktisk flytt inn for å være med på dette. Og det synes vi er steinkult. Vi hadde på forhånd laget grupper, så de er ikke satt med folk de nødvendigvis kjenner. Temaet vi jo alltid denne gangen er space. Og de forskjellige grupperne har tolket det foreløpig, hadde folk tolket det på veldig forskjellige måter. Og det kan tolkes på mange måter, og det er det som er poenget med en game jam. Det at du skal komme, du skal få et tema, bli inspirert, la liksom hjernen boble litt, og komme med kreative ideer og konsepter. Velge ut de beste, og se om du kan klare å gjennomføre det på den tiden du har.